I forrige uke debuterte Vibeke Litland i Atletisk Fitness i Fredrikstad. En fitnessgren som krever både rå styrke og innøvde poseringer. Nå er vi på plass her i Oslo Konserthus, der Vibeke skal konkurrere mot noen av Norges ypperste fitnessutøvere. Det var litt rørende når du kom inn på scenen, jeg må jo si det. Det var, tenker jeg, du er dette deg, lille Vibeke, og så plutselig stender du blant alle disse flotte damene med kropper, vet du, og svarer rundt, så det er jo fantastisk. Men litt sært er det jo, for det er jo en smal grei nå, ikke noe jeg kjenner til fra min hverdag. Du har jo følt henne i måneden foran konkurransen. Hvor dedikert har hun vært sånn? Jeg synes hun er imponerende å se hennes kunnskap om dette, og hun er veldig reflektert, og hun jobber systematisk og bevisst, trener og spiser veldig regelmessig, og jobber målrettet mot dette. Så jeg må si jeg er imponert over det, altså. Det står da respekt av. Atletisk fitness består av to deler. Først skal deltakerne gjennom en symmetrirunde, før det hele avsluttes med en tredelt styrketest. I symmetrirunden er det poseringen som gjelder, mens man i del 2 skal testes i chins, dips, for at til slutt skal ro 1000 meter i romaskinen. En del av konkurransen er jo symmetrirunden, det å posere. Hvordan gjør man det? Kan du vise meg tipsen? Ja, da er det fire forskjellige vinkler. Først er det fremside, du vet henne lett sånn. Så skal du på en måte ut med deg, strammagen, og så strammer du lårene for å få fram muskler. Så smiler du. Så smiler man. Og så er det på siden, ikke det? Ja, på siden du er det inn med magen, og så vrider du på en måte over kroppen. Jeg synes jeg er fremover. Ja, det er bra. Så det er bra, vel? Naturtalent. Hva skal til for at Esken kunne delta i dette? Hvor mye er det han må gjennom? Det er en diet, trening. Du skal ha et ganske greit grunnlag med muskler, for du skal jo få vekk så mye fett at det skal jo være noe igjen, liksom. Er det for hvem som helst? Kan jeg bare ta et år og trene og spise? Og ja, jeg tror ikke det er for hvem som helst. Det er jo ganske hardt. Mm. Og det er ganske hardt mentalt også. Men nå som du er ferdig, er det frem med bløtkaker og luften? Ja, i kveld skal jeg i hvert fall spise masse. Og så skal jeg ha en liten friuke der jeg ikke er så nøye på opplegg på trening og matsammensetning. Og så begynner jeg på min vanlige livsstil igjen, som er ren mat og trening. I Fredrikstad Open i forrige uke endte Vibeke på femteplass, men denne gangen holdt det dessverre ikke til finaleplass. Dette blir nok likevel ikke det siste vi får se av henne i fitness-sammenheng. Ja, jeg har fått smaken på det nå, så jeg har veldig lyst, men nå må jeg bare bygge meg litt større og få litt utvikle fysikken litt, så jeg kommer tilbake med glans. Når blir neste gang da? Nei, det vet jeg ikke. Det blir i hvert fall 2 år til.